Når det skal settes opp takrenner, er det viktig at man får fall mot nedløpsrøret, slik at vannet ikke blir stående stille i takrennen. Normalt fall er minst 2 mm per meter takrenne. Dette merket vi setter her er derfor regnet ut med dette fallet og i forhold til hvor lang rennen skal være. Krittslå så mellom merkene slik at du får en strek du kan bruke når du skal feste takrennekrokene. Festefjæren på krokene må svinges til side når krokene skrues fast. Start i den ene enden og skru fast en krok ca. 10 cm fra vindskien. Sving festefjæren tilbake etter at kroken er festet. Deretter festes de andre krokene med 60 cm mellomrom, det vil si i hver takstol. Den siste kroken monteres også ca. 10 cm fra vindskien. Endebunnen monteres på takrennen som vist her. Legg så den ferdig monterte takrennen opp i krokene og vipp den på plass. Bøy festefjærene ned over bakre kant av takrennen slik at den låses fast. I skjøter skal man ha 2,5 mm klaring, det vil si at takrennestykket her skal være 5 mm kortere enn avstanden mellom disse takrennene. Merk så av og kutt rennen i riktig lengde. Legg så takrennestykket på plass og hekt skjøtestykkets bakkant opp på rennens bakkant og lås den fast i framkant som vist her. Denne rennen må få et utløp, og det gjøres ved å montere en nedløpskum på takrennens laveste del. Stikk nedløpskummens forkant inn i rennens vulst og brett den rundt rennen og opp i bakkant. Hold kummen presset på plass mens de fire leppene bøyes ned til de låser nedløpskummen. Etter at nedløpskummen er montert, bores hull i takrennen slik at vannet renner ut. Under nedløpskummen må vi bruke to ben for å få nedløpsrøret inntil veggen. Sett på det øverste benet og rett det mot der nedløpsrøret skal plasseres. Hold så opp det nedre benet og rett det mot det øvre og mål avstanden mellom dem. Husk også på at det skal være ca. 3,5 cm mellom veggen og nedløpsrøret. Siden rørdelene tres i hverandre, må du huske på å legge til tilsvarende lengde som forsvinner inn i skjøten før du kutter til mellomstykket. Tre delene inn i hverandre og finn midten på hjørnekassebordet der nedløpsrøret skal monteres. Skru fast en nedløpsklamme et lite stykke under det nedre bennet og en klamme til på den nedre delen av bordet. Mål deretter hvor langt nedløpsrøret skal være og kutte til. Tre røret opp i bennet og sette på plass som vist her. Et utkast kan monteres til nedløpsrøret og bør festes med en selvbordende skrue. Takrennebeslaget skal nå på plass. Start med å lage en brett i den enden av beslaget som vender mot vindskiene, og lag et lite kutt i den andre enden. Grunnen til at vi lager en brett er for at beslaget skal komme helt inntil den øverste vindskien, og dermed lede vann rett ned i rennen. Sett beslaget på plass og stifte fast til takfotlekten. Lag et lite kutt også i det neste beslaget, før du trer den andre enden på plass i kuttet i det første beslaget. Følg samme fremgangsmåte når du fester resten av beslagene. Husk også på å lage en brett på det siste beslaget der det blir liggende mot vindskiene.